Hei, hei, godt folk. I dag skal jeg snakke om en liten sånn kjernesak, og det er plastikkavfall. Her i Trondheim så blir vi jo fortalt fra Renholdsverket at vi skal rengjøre plastikkavfallet før vi kaster det. Men i det miljøtider da, så skaper jo det et litt annet problem. Det er plastikklokka her, det er rent på denne siden, ikke så rent der. Og så skal jeg rengjøre det. Nå sløser jeg med vann. Så i stedet for å sløse med vann, som faktisk er en ressurs, som er mangelvare, så anbefaler jeg mot Renholdsverket sine anbefalinger og kaste den her rett i restavfallet. Det var det for meg. Ha det godt!